skal få sukkertøy og du skal få lade. Ja, godvær må det i hvert fall kunne kalles det vi har fått i Nærøyda nå. Det er bare nydelig. På dagetid i alle fall. Skal du på byen så må du nok ha med ryggsekk og klesskifte. For det er litt kaldt om nettene. Men nå er det bare nydelig på dagetid. Åh, så nydelig. Så kommer vel nattetemperaturene litt opp etter hvert da. Langtidsvarsle nå, og så vær i Stavanger, og kaffe i bloggen til slutt. Stavanger, the most beautiful city. Hurra! I dag så kommer solen til å vise seg litt i Stavanger. Og regnet kommer for det meste til å holde seg på avstand. Og vi får vel en brukende dag, men det blir jo ikke noe særlig varm da. Så temperaturer, det kunne det godt vært litt mer av. Men bare det ikke regner, så er jo mye gjort. Ha en riktig fin dag alle i Stavanger. You're pretty much lost. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hetenskap! Og det er hetenskap. Hetenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hetenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Vitenskap holdt ut og uten oppveksten til. Du skal få sukkertøy og du skal få lade. Ja, riktig god morgen, mine venner. Ja, det er et nydelig vær ute. Rett og slett. Ingenting som helst å klage på. Det er bare helt flott. Jeg vil lov på hvordan været var i Stavanger. Jeg tror ikke det var så verst der heller. Så hvis jeg kunne se... Skal vi se... Det er ikke litt vanskelig å se ut av de bildene, men jeg håper at det ikke regner for mye. Ja, i dag så skal vi i all hovedsak bli kjent med kunstmaleren Reidar Berge. Han hadde jo atelier på Røyneberg. Han bodde jo i Stavanger da, men hadde atelier begge plasser. Og i dag så skal vi treffe han ute i Sola kommune, ute på Røyneberg. Det var en veldig fin plass. Helt utrolig bra plass. Vi skal ikke snakke så mye om dette her nazilaget. Og han Per Nazi Torkelsen og den gjengen som drar rundt på nazitur i Norge. Ja, for nazi har jo blitt et ord som
ikke er noe negativt lenger. Det kan du kalle hvem som helst for det uten å bli straffet for det, sier retten. Så da, ja, da er ikke nazi noe negativt. Kanskje du til og med snart blir en sånn, ja, noe fint å være nazi. Nå passer dere hva dere gjør, dere løgnerslaget. Ødelegge det norske språket på den måten. Må ikke misbruke ordene på den måten. Jeg synes jo at de skulle vært dømte. Men så er det det at kan vi egentlig ikke gjøre det heller, for vi har jo ytringsfrihet i Norge. Eller har vi det? Har vi ytringsfrihet i Norge? Så lenge at Norge ikke følger menneskerettighetserklæringenes artikkel 19. Jeg vil jo da si nei, at vi ikke har ytringsfrihet i Norge. I hvert fall mye rart på radio. Vi har jo hatt kvinnedagen. Og da lurer jeg på, hvorfor høres alle kvinner på radio så hissige og aggressive ut? Altså, ikke minst til det er Tadjik. Altså, det høres ut som har lyst til å gå i strupen på noen hele veien. Og så hun der en til Kristelig Folkeparti med den der en hun hovna, hun som hører så nedlatende ut når hun snakker. Hun tror at hun er noe, hun er kristen, hun. Ja, jeg er kristen, så jeg kan hovere over alle andre, ja. Altså, de vil ha handlingsplan mot voldtekt. Og det er sikkert en god idé, men er det mulig å vedta seg vekk fra voldtekt? Det går ut ifra at det ikke er Stortinget som driver voldtar. Jeg synes jeg høres egentlig ganske fjernt ut. Men det er også ganske fjernt å ta på russelåter i Stortinget, ærlig talt. Jeg skal nå være med på at jeg synes ikke det var noe fine. Tekstene var heller ikke noe gode. Musikken i dag er ikke for de som har gode smak. Kort og godt, ikke. Akkurat som asfaltsang. Du synger etter kroppsøving. Ja, finnes det noe mer naturlig å gjøre enn det? Altså, jeg synes jo at det å sette opp båser som skal skille ungene fra hverandre når de skal dusje, det er helt på trynet. Det må dere bare kutte ut og rive ned de boksene. Vet du hva for en gikk så lite på Havana? Altså, de hadde sånn garderobe med sånn oppdelte bokser. Jeg følte veldig lite engasjert. Det var så ubehagelig. Det føltes amerikansk ut. Så derfor gikk vi lite på Havana. Hadde jeg hatt skikkelig vanlige dusjer, så hadde jeg sikkert eksistert enda. Folk vil ikke ha sånne amerikanske greier. Hva er verden som tror at det skal være dusj? Atskilte dusjer på en skole, ærlig talt, altså. Det. Hvor skal vi rekruttere folk til naturisme da? Hvis folk ikke tør dusje sammen en gang. Eller så hører jeg at det har blitt nedlagt forbud mot museumsdykking. Altså forskningsdykking. Arbeidstilsynet, de er jo helt på trynet tydeligvis. Ikke mer å si om det. Jeg synes bare det er helt sprøtt. Jeg har jo drevet litt med dykking selv da. Både sportsdykking og arbeidsdykking. Jeg har jo sånn slangedykkersertifikat, så de nå forlanger. Og slangedykking, det er mye stress det. Det er ikke egnet til den type dykking de skal gjøre det. Der ute, altså, det, i Havsfjorden. Altså, slangedykking, det er når du skal gjøre arbeid. Arbeidslesynet der har helt fullstendig misforstått. Det er helt tullete, rett og slett. Men altså, jeg synes jo at det er helt utrolig så den norske staten skal gripe inn i alt folk skal foreta seg. At du har ikke anledning til å planlegge en ting, for plutselig så kommer det en politiker med ny idé. Altså, jeg vil aldri tatt sjansen på å starte opp en eneste ting, for plutselig så får en politiker en helt annen idé og forbyr det du holder på med, eller gir konsesjonene til noen andre. Så det vil jeg aldri ta sjansen på, rett og slett. Ja.
Det er jo ellers helt tragisk, fullstendig tragisk, at det er denne drapspartiet, Senterpartiet, de som har lyst til å drepe alle ulver og alle nordmenn som bor i utlandet, at de nå har kommet opp i nesten 11%. Dere må skjerpe dere, dere må ikke stemme Senterpartiet. Det er heddenskap fullt ut. Nå tok jeg Gustav Reges en replikk her. Det er heddenskap fullt ut. Jeg vet ikke om han ville stemt Senterpartiet. Nei, jeg tror ikke det. Han var jo bonde da, men jeg tror han ville holdt seg til Fremskrittspartiet. I hvert fall det han promoterte før i tida. Det er ikke jeg. Det er en merkelig fyr, hele Gustav Rege, må jo si det. Men det er litt løye å ha disse her klippene, lydklippene. Visst nok de eneste som eksisterer. Ja, hvis du googler Gustav Rege, så finner du ikke mye. Du finner de opptagene vi har lagt ut på YouTube. Og så finner du en artikkel som ikke er tilgjengelig lenger. Og så er det en nettavis som skriver at han ikke blir oppdatert mer, og så har noen ganske få ord om Gustav Rege. Men det er ikke mye. Hva er det der så hva skjer nå i helgen med Høyre sitt landsmøte? De finner vel en måte å ta resten av pengene til pensjonisterne, tenker jeg. Jeg har ikke orket å slå på NRK-trollet enda. Men jeg må vel gjøre det, for de sender jo direkte derifra, vil jeg tro det. Erna Isberg, hun med det iskalle hjertet sitt. Jeg er litt forkjølt og fremdeles, det er litt plagsomt, for det er jo så fint vær ute at jeg var på karaoke også i går, og måtte egentlig gi meg, for jeg kan ikke... Nei, jeg klarte ikke å synge noe særlig, altså, jeg gjorde ikke det. Stakkars de som lever av å synge, hvis de blir forkjølte, hva gjør de da? Jeg kan jo ikke bare liksom si at ja, nå er jeg forkjølt, så nå kan jeg ikke synge. Det er jo det de lever av. Får vel ikke arbeidsledighetstrygd. Nei, det er ingen som får noe trygt. Pensionister får i hvert fall ingenting. De skal nå rammes igjen, sier Erna Isberg. Jeg hørte ikke helt hva det var hun sa, men det var noe hun ville at skulle gå ut over pensionisterne. Men jeg var ikke akkurat sånn helt i humør til å tiljuble Erna Isberg i går, altså, jeg må jo bare si det. Jeg synes det er for dårligt. Men vil vi ha Støre? Nei. Er det noe vi kan gjøre? Nei, jeg tror ikke det. Det viktigste nå må jo bare være å holde Senterpartiet vekk fra Stortinget i alle fall. Altså, det må være et overordnet mål, holde Senterpartiet vekk. Og så hadde det vært greit å få inn... Ja, jeg må jo si det hadde vært veldig greit å få inn Pensionistpartiet og Piratpartiet på tinget. Nei, nå har jeg kjedet dere med å prate i over 10 minutter her, så... Skal vi ikke bare se på Reidar Berge? Grete var ute i intervjuet. Det ble litt interessant, litt spesielt intervju. Da har vi tatt turen ut til Reidar Berge. Han holder til på en
Naturperle av de få utenfor Stavanger, nærmere bestemt Tananger. Eller Myklebust. Myklebust er det det heter kanskje. Det heter det, ja. Og her, Reidar, her, det er ikke rart at du får flotte bilder når du ser hvordan det er her. Det er jo så flott at vi har ikke lyst til å reise hjem en gang. Nei, det er bare godt sagt. Men jeg har altså noe på hjertet som fotografien er sikkert inn i Museet Myra. Han sa, Arild Haaland, filosofen, hvorfor kan du kalle det heller for Berge samlinger? Nei, nå står det Museet Myra, for det, da blir du ikke plagt av altså, for da er det i fred og ro der. Så la det stå Museet Myra, så det holder det. I dag er det evinnelig blå himmel her. Du liker ikke det været her så godt, du vil ha mer sjø og storm. Jeg vil ha storm og bølger, og det som jeg sa til en dame oppe da. Kom og skrøyte av syden, hvor varmt det er, evinnelig blå himmel. Så sa jeg, ja, jeg liker ikke evinnelig blå himmel, som jeg hater dumme, glane øyne. Er det meg du sikter til? Ja, er det mye glane øyne rundt omkring her som skal følge med hva Reidar Berge holder på med? Ja, det er det, sier det løgnet. Jeg kan ikke få være i fred med. Derfor kan jeg godt si med, om last og sånn. Jeg har jo en del laster, men så sier det. Franskmennet sier ånd og last. Den kombinasjonen, den er veldig fin. Vi kan kombinere de to tingene der med ånd og last, ja. Så har jeg i ungdommen lest mye om, jeg var ikke gamle karen, 15-16, og leste Iliaden og Odysseen. Og der øser jeg fra motiver da, fra, det er jo et eventyr, men Gud har skjønt det. Så jeg kan si det, Munch sa jo det i sin tid, man skal ikke lenger male mennesker som strikker og vever og syr og arbeider, men mennesker som lider og hater. Hvorfor skal man det? Man kan male dansen under den vidunderlige solen, som i dag skal være farlig, så du, var ikke det du sa? Jo, livlig sola, jeg vet ikke. Er du det? Ja. Nei, jeg har ikke tro på alt. Ja, ja, men det var i hvert fall ikke du og fotografen her, når du begav dere ut i dette kalde vannet. Ja, du skjønner det. Du bader jo hver morgen her, eller? For to år siden, ja, hele dagen. For to, når det er sånn at vi har gjort. For to år siden så badte jeg litt av julaften ute i Nordsjøen her. Så kom de fra sola, fra et sånn et radiostasjon, jeg husker ikke navn på noe. Så sa jeg, hvis jeg bader på julaften, så skulle de komme med kake. Men da fikk jeg sånn bål som mot i ryggen. Jeg kom ikke ut i, rett og slett. Jeg må jo leies ut i nå. Nå skal jeg ut i, på grunn av den kunstige hofta mi her. Du fikk ikke kake for lille julaften, altså? Nei. Jeg glipper den kake. Ja, ja. Jeg har jo sukker og suger. Det var sikkert mye sukker i den. Så de bruker å være ganske søte. Ja. Men når bølgene slår inn, har du snakket om det at det har vært en sånn, hvor du kalte det 100- eller 1000-årsbølge, som ja, hadde slått så veldig inn her? Du ser det der svære sjøhuset her på siden. Der slo bølger over og knuste taket. Og bilder inni, og så både opptrekket mitt der nede, det flo opp i under. Jeg så ikke mer av det, det så resten av det der, du ser det. Jeg fikk ikke erstatning for noen ting. Så kom det 10.000 kroner, tenkte jeg, ja, det er sikkert, for jeg betalte det året i forsikring, som det var Vesta. Så bare det, de visste jo det har meg lenger. Så måtte jeg få storebrann i stedet for. Så sier det hun, herregud, jeg har tatt uforsikret her et halvt år. Det er jo galskap, det der. Du går sikkert med en direktør i markedet, men nå har jeg fått nytt forsikringsselskap. Sånn er det. Du, når du er, du Berge, når du er ferdig med et bilde, du har lagt ned mye arbeid i det. Er det veldig da om å gjøre for deg som en stor anerkjent kunstner å få solgt dette? Ellers har du lagt sånn sjel i det at det er rett og slett vondt å kvitte seg med det? Vet du, jeg drar det inn og kjører. Jeg har kjørt en del bilder der inn i noe som jeg gjorde tidligere. Det sto 5-6 svære bilder som jeg hadde glemt ut, som sto oppe i buer der. Og kjellene oppe i hutter der. De har gjort ferie og kjørt inn til byen. Da var det bølger her. Og jeg husker, jeg nevnte dette med bølger. Alf Larsen har skrevet et dikt som heter Bølgen. Jeg kunne jo utenatt før, men vi kan ikke ta det nå. Han var sjømann og var litt stribet under krigen, men nå har de tatt han det nå. Han skrev flott om sjøliv og bølger og sånn. Men Nils Collett Fogt har jo også skrevet et lite dikt om bølgen. Som var noe sånn som hav av det høye, hellige rå, forakter. Sjølinn, sjølinn over breddene her. Skjul vekk en vissen slekt med blede, flade fakter i pakt med de lyse livssynsmakter. Da går jeg bølger rundt verden i dag om denne guden vi har. Som, du er veldig opptatt av religionen, ja, egentlig. Ja, det er jo det. Alt elendigheten er bundet i dette med kristendom og muhammedanisme og sånn. Det er derfor det er så mye mirakel i verden i dag. Der ligger hun begravet. Det er det jeg vil ta opp i kunsten.
Men jeg tar jo med meg dette så lenge vi har disse dagene her. Før var jeg sånn at jeg følte naturens gang. Om våren var det våren, mitt hjerte, da reiste jeg med unnen dardang og malte blomstringen. Så nå ville han bytte meg opp med filosofen, da jeg skulle reist opp til skrivegården, men det var sånn en elendig vår i dag, så det dropper jeg altså. Og hvis du er ute i naturen nå og maler naturen, så er det for grønt. Ut med havet her er det alltid stadig, ingen bølger er like, og himmelen den forandrer seg i et kjør. Så... Hva med vinterstid? Ja, da stenger jeg mine dører, og da lever jeg meg inn i dette jeg i grunn av har på hjertet med kristendommen. Du maler ikke om vinteren, bare leser? Nei, jeg leser ikke lenger. Jeg leste, når jeg var 15 år, eller 14-15, så leste jeg Iliaden, Odysseen, og jeg kan sitere mye fra den. Og ta opp en del motiver da, fra mytologien. Du har reist veldig mye også. Det er vel en del av disse kulturene som har inspirert litt? Hav og havner, jeg husker det. Jo da, jeg stod klar med svære bilder. Jeg var jo i Kina et halvt år, men der fikk jeg ikke lov å male rett og slett. For jeg ble togen for spionasje der nede, for det var under Mao det. Det var så jæder. Du sto i avisen? Ja, Reidar Bergers der spionasje i Kina, men hoppet over sperringen. Da ble vi bare kjørt opp til klubben, frem og tilbake. Og der kunne du drikke, det var ikke et glastebord, det var hele flaske. Og alle nasjonaliteter har jo samlet i klubben. Filippiner og all slags. Og der gikk de rolig og sopte opp kyllinger og reger. Det gikk ommen i dommer der. Men det var ikke lov oppe i byene, altså. Oppe i Mansuria var dette her. Da ble vi togne meg og sånn fra Kap Verdeøyene. Så jeg kom jo derifra. Skulle ikke møte her for å åke inn der nede den gangen. Men du, i løpet av den tiden du har holdt på og hatt et anerkjent navn, den viktigste utstillingen, den du har likt best, den som har gitt deg mest? Jeg hadde en i Forbundet i Oslo, og da, etter den tids pengeverdi, så solgte jeg ganske godt. Fikk god kritikk også da, husker jeg. Det var i 60 år var det vel. Da var det en tannlege som kjøpte et svært billede av Kristus på korset, men han har sikkert ikke sitt bakgrunn med krematorien, og jødene gikk inn i gasskammerne. Står det over det. De motivene går stadig igjen. Jødinner med døde barn, så blod renner ned fra Jesus og ned på disse her. Høstutstillingen, den har du aldri deltatt? Jo, nei, jeg har ikke sendt inn, og en gang var det en som sendte inn et bilde, en doktor der inne. Så fikk jeg ned Håkon Stinstad, og så var den gang intendant i Kunstnernes Hus, og så sa han, det skulle aldri vært refusert det bildet, har han akademiet? Nei, sa han. Og så sa han, han tar med 2-3 bilder og viser det øvlig, så hadde jeg et for et hvilehjem jeg var på med sånn sykepleier, og folk som satt rundt der, og så en som stod og spilte med vindbom. Jeg skrev forresten et dikt om det, jeg en gang. Jeg kan bare ta det siste verset, det var noen som... Det var en pianist der, som debuterte i Auland blant annet. Det var så mye alkoholiker og sånt. Så var det dette hyllingsdiktet det bet under høstens løvgjønne kroner, og så vandret vi opp til høyden av de mektige stammer, så bruste den eroikasymfonien imot oss, følte jeg da. Så sa han, spill, kjære venn, så skal jeg svinge penslene snertende kraftig, søk og fange vidne sang. Penslene svinges i risse buer, fjellene reises store og mektige, solen den bleke, men ender med kraft. Sender de siste strålende streif. Og takk, tusen takk for det spill. Og så efter vinterens dvale grønnes den yre vår. Hånd i hånd skal vi danse ut til solen og livet. Du med den strenge lek, jeg med min lyre. Det skrev jeg med. Og du var litt en poet også, du. Ja, det var en... Er det noe du sysler med litt sånn på siden? Nei, den gangen. Jeg leser ikke lenger. Jeg leser ikke avis engang. Før kunne jeg lese. Du må jo få med deg litt hva som skjer rundt deg. Nei, jeg er ikke interessert i det i dag. Ikke den tiden vi lever i nå. For den er blitt så forflada på grunn av alle sånne pop-greiene og alt det der. Det er jo ikke musikk, det er ikke noe i dag. I øyeblikket spiller jeg forresten Sjostakovits. Da gikk en ung komponist med, jeg kjenner meg hva som var dommerorganist i domkirken da. Og så sa han til meg, du skulle kjøpe de 16 symfoniene av Sjostakovits. Så ringte han der ut. Jeg skulle ha de 16 symfoniene. Du mener Tjajkovski? Nei, jeg mener Sjostakovitsj. De visste ikke hvem det var. Men det er fantastisk. Han sa, du liker det. Og det er jeg også.
Men så har jeg jo da... Hva er det du gjør ved siden av? Har du noe annet, noen hobby ved siden av? Dette er jo yrket ditt, er det ikke det? Har du noe annet å holde på å pusle litt med sånn når du prøver å legge malingen litt til side? Du, han sa det til meg, Auli, du vil lystmale og sånn. Jeg har ikke gjort dette uten jeg liker det. Jeg må være sånn at hver dag må være nye. Altid noe nytt. Jeg kan ikke holde på å henge meg opp i ett motiv hele veien, for det vet du vel ikke. Der kan sitte og brodere sofaputer. Det er ikke jeg interessert i. Men du har elever? Det er ikke elever. Jeg tar jo ingenting for det der. Men nå har vi begynt ned i Mira med akter to ganger i uka. Og de har 70 kroner timen, og det betaler jo de som får lov å være med der nede. Jeg holder jo strømmen og varmen, så det går fint. Så tegning, det er veldig viktig. Jeg kan si at jeg har tegnet helt fra jeg var barn. Mine tegninger, det er utgangspunktet til min kunst. Sånn er det. I dag skal de ikke kunne tegne, de skal bare sprøyte bortpå. Og det, han sa det meg, Øvling, Veidemann, han har jo lagt mye bås. Det går på båsaun mye av det der tullet der, for de må jo kunne tegne. Det må komme fra ånd og hånd. Men er det mange som begynner på de kursene dine med ambisjoner om å bli kurser. Ny? Er det ikke kurser? Nei, det er en sammenkomst. Og... Sammenkomst, ja. Men er det mange der som gjerne har en intensjon om å bli en ny Reidar Berge? At de stiller seg selv veldig nøye mål når de kommer, eller? Det er ikke kjekt å høre det. Derfor når vi gikk på akademi, så var det noen som gikk på Storstein. Og alle malte diktene. Derfor sa Aune, han var så glad i den klassen der, for det må være en fjerde klasse. Alle ville gå der. Og han var så glad for alle var ulike. Vi skal ikke, de må finne seg selv, selvfølgelig. Du har funnet din stil? Ja, etter mye møye. Jeg har tegnet mye, og spesielt disse bademotivene mine, og dansen under sol, og da har jeg funnet frem til en stil som... Ja, det er jo plass til å bade under sola her. Vi ser oss bak her med plattinger og greier, så... Ja, det er jo det, men... Dra i gang en... Men jeg kan ikke komme så langt ut lenger, for jeg har den hofta, men... Men det er deilig å ligge oppe i den taren her. Ja, det kan jeg ikke forstå. Du så ut som nøkken når du lå her ute og rullet deg. Jeg fikk ikke meg uti. Meg nei. Ja, du er jo fra Eidsvoll, du. Ja, men jeg går jo ikke ut i det tang- og taregreiene her. Nei, da skal jeg ha godt betalt. Sier du det? Ja. Ja, vel, Reidar. Nå har vi fått snakket med øye nå. Ja, nå har vi snakket så mye at nå tror vi skal ta oss og sette opp parasollen her. For nå synes jeg sola begynner å steike vel bra i bakhovet. Og så får vi si takk til deg for at vi fikk lov å komme. Ja, men det var veldig gildt. Men kan dere ikke prøve å få noen firma eller sponsor dere? Hva mener jeg at jeg skulle ha et program i TV 2? Da var den filosofen i bildet, men da var det Saga Petroleum som lurte meg på 200 000 med et bilde som henger der ute i Tananger. Hva er det fordi det ville komme på 37 000? Det er jo bare pianutter, men jeg hadde ikke penger. Ja, men det har ikke vi heller, derfor så er vi glad vi fikk lov til å komme hit. Så ringer dere av Saga Petroleum, så sier dere at innom vi har vært uten, nå skal vi ha de 37 000 som Bergen ikke fikk. Så flyttet han ned til dokkene, dette var i London. Og der satt en svarte katt på en tunne.
Så spurte jeg, hvem jeg sagde, at den katten havde blæst i panden, da du nævnte det. Så sagde jeg, at den har bare haren. Og den katten blæst ikke. Den køje på en bane, brænder på ja. Vandet på en rigtig bænd. Så går jeg ned og tjælte, at han har hentet noget kok, så der bolig, eller der var. Hunden var jo med. Katten ikke, og der skulle han slå etter katten, så passede han kolen. Og så måtte han rive ned væggen i kælderen, og hængen ind for sig. Så var bare søsterne spurgt, at han mistet kransbyer. Og hvor vandvaren stod på med hunden, og så kom. Jeg havde måttet ned i kælderen, og jeg havde set om alt. Så hørte jeg et væv ind fra væggen, så redde jeg med, og der satte katten på røven og kolen. Nej! Har du hørt? Ja, det var jo et veldig bra program det, med Grete som programleder. I går så satt jeg på den lille tønnen, det en sånn koselig bar rett oppe i nabolaget her. Du vet, spanjoler de finner jo på så mye løye, de er rundt på disse jomfruene sine på flåter, såkalte pasoer. Men i går så kom det noen sånn paso-lignende greier, så jeg ikke aner hva var for noen gang, det så helt sprøtt ut. Sånn fire fordekte skikkelser. Jeg vet ikke hva det var. Jeg bare tar det med her. I tilfelle noen vet hva det er, så kan de jo kommentere.
Jeg har bare lyst til å si noen ord om han der Per Nazi Torkelsen, så tidligere utgav seg for å være tryllekunstneren Monsieur Nazi. Han drev jo rundt på sånne nazi-propagandaturer til ungdommen hele veien. Han var egentlig aldri morsomme, ikke en eneste gang, og heller ikke noe særlig flinke tryllekunstner. Så startet de dette med nazi-laget, som de nå er på turné med. Det beste de har lagt er jo da altså en oppfordring til å brenne utstyret til funksjonshemmet, til å sette Bertine. Hun har fått seg en trefot fra hjelpemiddelsentralen, den ville de brenne, eller de gjør det faktisk, og det skal være morsomt. Altså, han har syk humor. Altså, de driver gravet ut i Stavanger, arkeologer hadde stor utgravning. Den tok han jo på det forfalske, med å hive kinesiske mynter, så passet det tidsmessig nede i denne utgravningen, og la det på de rette plassene. Og de ble trillurte, altså de trodde at hele historien måtte skrives om. Og hadde det ikke vært for far til Per Nazi Torkelsen, så hadde det vel fremdeles blitt stående sånn i historiebøkene, for det var han som sa at det måtte gå, at sønnen måtte gå og dementere dette her. Altså, stakkars arkeologer så må gå ut på den måten og se at de ble lurt av en liten unge. Det er den type humor han står for. Jeg synes det er helt jævlig å holde på med sånt. Skal vi se noe som jeg lagde i går. Sånn, jeg ble så forbannet i går. Så dette her smørte jeg sammen. Så vi tar det som avslutning. Så får dere ha en fin dag. Ja, hei mine venner. Jeg hører på huderne Erna Isberg. Vet du, med det iskalde hjertet. Snakker om, er det åpningen av landsmøtet hun holder på med da? Jeg må si, jeg blir temmelig forbannet. Altså når hun snakker om hvordan det er viktig å støtte gründere. Altså hva med å støtte meg og endre? Var ikke vi gründere? Altså, vi grunnla ETV, som var Norges første kulturkanal på TV. Norges beste kulturkanal på TV. Og hva i all verden gjorde politikerne med det? Altså, ikke sant? Nå har vi det helt klart for oss. Det går ikke an å bli tatt for æreskrenkelse. Altså, du har lov å kalle en frisør for en nazifrisør, så må jeg ha lov å kalle Åse Kleveland for en nazi. Ja, nei, det var ikke noe godt ord. Jævla hore er et bedre ord. Det er jo lov. Altså, har vi lov å si alt, tydeligvis, du. Jeg bare hater Åse Kleveland og alt hun står for. Og så nå, vi var gründere. Vi brukte veldig mye tid og energi på å lage en skikkelig god kulturkanal. Men altså, hold kjeft, jeg gidder ikke høre på deg, Erna. Du gjør bare at jeg sporer av. Hva med oss å gi oss konsesjonen tilbake, da? Altså, hva fart har dere ikke... Altså, TV Vest er jo en korrupte stasjon, det vet dere. Det var altså en korrupte ordfører i Stavanger kommune, og en korrupte fylkesordfører i Stavanger kommune, og huderne Åse korrupte jævla Kleveland, korrupte horo. Dette beskytter min ytringsfrihet på samme måte som Hodnesagen, ikke sant? Dra til helvete, Åse Kleveland og Gunnar Haueland og Jostein Solan. At dere har ødelagt hele livet mitt. Jeg har ikke tro på en dritt. Altså, jeg synes det er provoserende når huderne Solberg snakker om å støtte gründere. For dere gir faen i oss. Dere gir fullstendig faen i oss. Altså, hvor henne er konsesjonen vår?
Det over 20 år siden nå. Det ligger en anke inne som ikke har blitt behandlet i det hele tatt. Statens medieforvaltning, leder av hudene jævla aktoren i Liland-sagen, at ikke sant de bruker en som er ansvarlig for justismord til å behandle konsesjonssøknadene. Jeg gir opp hele Norge, det er helt på trynet. I hvert fall ikke stem Høyre, men vi må heller ikke ha han der han Støre, han lygneren, som... Der er vel egentlig bare ett håp, det er at Piratpartiet vinner med støtte fra Pensionistpartiet. Det er helt for jævlig dette her. Men det er i hvert fall godt å høre at norsk rettssystem sier at jeg har lov å kalle Åse Kleveland for en jævla hore uten å bli anklagd for det. Har du lov å kalle noen for en nazist, så kan du også kalle dem for jævla hore. For jævla hore er i hvert fall mye, mye mindre alvorlig å bli kalt for en nazist. Ha en god dag. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Sa at nå skal det kun være en lokal TV i hver region. Det er helt skap! Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Inte mer sockertøy og inte mer lade, sleng inte gulrot.